står her sammen med Jan Erik Andresen, som eier Yara Boco. Og det norske travselskap, de har startet et nytt prosjekt, og det å kåre månedens hesteier. Dette nytt fra 2014, og vinner da av januar månedens hesteier. Det deg, Jan Erik Andresen. Her diplomen og et synlig bevis på at du kåret som månedens hesteier. Hva sier du om det? Takk for det. Nei, det var en veldig hyggelig overraskelse. Jeg har lest om at det skulle bli noe sånt, men det skulle bli meg. Det var jeg ikke klar over før nå, da. Og som det står også i juryens begrunnelse, så det din innsats også som gjeldende her, og hvordan du har taklet media og bidratt til at Yara Boco nå har blitt hele nasjonens hest. Det var jo hyggelig. Jeg tror bare hestens innsats som betydde noe, men det er hyggelig at jeg har gjort litt det også. Jeg gjør mitt beste. Jeg synes norsk transport fortjener litt medgang, og det synes jeg Yara har bidratt til nå. Og jeg vil gjerne være med på det videre også. Ja, det har vært fantastisk, og hvordan vil du oppsummere januar måned? Nei, du sa det egentlig godt nok. Det har vært fantastisk. Hatt litt stang ut, men også noen stang inn, så totalen jo fantastisk fin. Det varmer vårt hjerte, Jan Erik. Men jeg vil også spørre deg, du driver egen business og en opptatt herremann. Hva har travsporten betydd for deg? Det veldig vanskelig å si, men altså, da har jeg, som sagt før, så har jeg vært i travet fra jeg var en bitteliten guttunge, og hatt veldig mange store gleder med travet. Hatt noen jævlig store skuffelser også, selvfølgelig, men store helig. Det også derfor jeg fortsetter med travsport, at jeg har mange gleder forbundet med det, og truffet mange gode venner rundt omkring, både i Norge og utlandet, så nei, det betyr mye for meg. Det må også bety mye hvordan nå alle sier har tatt Yara Boco til sitt hjerte. Ja, jeg må inn, men jeg blir stolt selv om jeg vinner lotto og får tak i en sånn hest. Så det er kjempegøy. Nå en vanlig mann i gata og vet hvem Yara Boco er. Ja, det synes jeg helt rått. Gratulerer med utnevnelsen og ærlig fortjent. Gratulerer. Takk for det. Tusen takk.